Dette er et eksempel, kanskje et ekstremt eksempel, på hvordan et dokument ser ut når flere personer jobber med det, og også endret på sporing, altså at de har foreslått endring, og lagt på formateringsendringer, sånn som fet og kursiv skrift og så videre. I mitt tilfelle her så vil du se at alt av formatering vil vises i høyre margen, i tillegg til merknadene. Men i selve teksten så inneholder det kun det som har skjedd av endring direkte i teksten. Jeg kan justere sånn at jeg ikke får all den informasjonen jeg har nå, sånn veldig synlig. Og da går jeg på se gjennom, og samme kategori som du sporer endringene, så kan du justere visningen. Her ser du noe som heter vismarkering. Trykker jeg ned på den, så kan du se på hva som skal være i bobler, altså i høyre margen som jeg har nå. Så står det «Vis bare merknader og formatering i bobler». Det jeg anbefaler da, hvis du ønsker å skjule formateringene som er gjort, så haker jeg vekk der så det står «formatering» her. Da vil kun merknadene vises, og i teksten så vil kun sporingen vises. Men akkurat det med formatering, det skjules. Det kan være et lite tips hvis det blir for mye informasjon. Men den vil fortsatt være den formateringen, det er bare det at den ikke vises. I samme nedtrekksmeny så kan du også velge om du vil se fra endringene som er foreslått fra enkeltpersoner eller alle som har bidratt. Og her ser du at det her er to forfattere. Hvis jeg vil bare vise det som jeg har gjort eller det som Trine Nilsen har gjort, så kan jeg haka vekk. Jeg vil bare se det som Trine Nilsen har gjort. Tar jeg vekk det som jeg har foreslått. Og da ser du i teksten bare det hun har foreslått og kommentarene hennes. Akkurat nå så tar jeg tilbake igjen så den ser begge to. Det er også sånn at i denne her ruta, altså der du viser i selve teksten hva du skal se, så er det en del forskjellige standarder alt etter hva slags tekstbehandler du bruker. Hvis jeg velger da ingen markering, så vil kun formateringen vises i tillegg til det som har blitt gjort av endring. Velger jeg original, så ser jeg det som var originaldokumentet mitt. Alle markering, da er det sånn som jeg hadde det i starten, der alt som er gjort av endring vil være synlig. Og enkel markering, som du finner i Word 2013 i hvert fall, da får du opp en rød strek der det er gjort endringer, men selve endringen er skjult. Vil jeg vise det, så trykker jeg på den røde streken, og da kommer det fram. I tillegg til at han bytter visning her oppe. Jeg hadde den på enkel, og så bytter han til alle markeringer. Jeg kan også skjule det igjen med å trykke på den grå streken. Og da har han gått videre, eller gått tilbake til enkel markering. Nå vil jeg ha alle markeringer, for nå skal jeg vise hvordan du kan jobbe deg nedover i dokumentet med de endringene som er foreslått.